Jeg tror det blir en kanonbra dag. Været er med oss, og alle de frivillige har stått på i flere dager. Det åpner klokka 10. Det er salg, det blir auksjon, det blir kafé, det blir grill, det blir utrolig mye gøy. Kom og opplev denne fantastiske stemningen vi har her.